på nett. Velkommen, velkommen. At dere har egentlig en del av de tingene her innabords, men det min erfaring det at vi glemmer det litt når vi setter oss ned og skriver. Og det er rett og slett fordi at vi er i vanlig skrivemodus og skriver en, om det nå er, tror at vi skriver brev eller at vi skriver saksdokumenter eller en besvarelse på skolen. Så det jeg skal gjøre i dag er rett og slett bare å påpeke noen enkle regler som vi kan følge. Så har jeg laget en liten opplegg på det her, sånn som jeg pleier. For det er noen som faktisk ikke klarer å få med seg det jeg sier, så da tar vi en liten test på at de har fått det med seg. Så den skal vi se på, og så kan vi si noe om forrige ukes forelesning helt på slutten. Så det vi skal snakke om, det er de fire punktene her, hvor hovedpunktet er nummer to. Det er selve skrivinga. Men for å skjønne litt om det, så må vi vite hvordan vi leser på nett. Og så sier vi litt om lenker og bilder, men ikke noe sånn voldsomme greier. Denne forelesninga, den lagde jeg da jeg jobbet for Tibe reklamebyrå. Det er noen år siden nå, men det gjelder stort sett. Ting endrer seg jo litt i forhold til enhetene. Nå til dags må man ta mer hensyn til mobilen, som de fleste sitter på hele tiden. Og hvor man på en måte har mobilen som første redskapet, og så kommer laptop og iPader og sånne ting senere. Det som er hovedpoenget på nett er jo at vi alle sammen er utålmodige. Og det merker man på måten man leser, og det må du ta hensyn til på måten du skriver. Og dette blir jo da en litt sånn selvforsterkende effekt, for det at med en gang alt presenteres sånn så vi kan få det med oss veldig, veldig kjapt, så blir vi vant til det, og så forventer vi raskere og raskere gange. Før vi, det er noe tall på det her, hvor mange sekunder har du på deg, og hvor mange ord bør du bruke og sånn, det kommer jeg til etterpå. Men for i det hele tatt å lykkes med det her, altså å skrive for noen, så bør du vite hvem de er. Altså målgruppa di. Og det her er sånn vanlig, litt sånn tomt prat, men det er ganske viktig. Så det som reklamebyråer gjør, og også infoavdelingen her, det er å kartlegge hvem er det vi skal nå. Og da er det forskjellige grupper. For høyskolen så er det i den perioden her helt åpenbart 18-19-åringene, eller 19-åringer kanskje mange av de da, som skal søke på videre eller høyere utdanning. Så akkurat nå så er det de skriver for. Og da vet dere at det har blitt mye lettere nå til dags å gjøre det, fordi at du kan segmentere på Facebook og med Google og bare faktisk si aldersklasse. Så du trenger ikke så hardt lenger passe på å komme i de riktige kanalene, fordi at du kan segmentere med reklame og tekstprodusert innhold på det viset. Men uansett, du vet hvem målgruppa det er. Når du vet det, så må du tenke på hva er det du skal løse? Hva er problemet til de her folka? Og noen har et reelt problem. Hva skal jeg søke på? Hvordan gjør jeg det? Mens andre, de har et problem som er litt mer indirekte. De skal kjøpe seg noe. De skal finne ut noe, men de har ikke noe egentlig problem. Men da er det du som skal gi dem det problemet, sånn at de må løse problemet med å kjøpe tingen din, eller besøke deg, eller hva det er. Og så når du har funnet ut det her, og på en måte klarer å på et eller annet vis få målgruppa til å lese ditt innhold, så må du faktisk svare på det de er ute etter. Dette er noe som frustrerer meg fantastisk. Det er at du faktisk da har søkt, du har kommet et sted, og du forventer, altså overskriften tilsier at dette skal svare på mitt spørsmål, på mitt behov, men så er det ikke der i teksten allikevel. Du må gå ett eller to eller tre skritt videre, eller kanskje ikke være der i det hele tatt, for at de prøver å selge meg noe annet. Så av respekt for brukerne dine, så må du prøve å svare på det som er problemet deres. Og så må du respektere tida deres. Og det handler mest om at de her folka, de gidder ikke komme tilbake hvis ting går for sakte. Og det er jo et stort problem for sånne i høyere utdanning. Vi liker jo å skrive langt og fyldig. Vi har evig diskusjon da med infoavdelingen, hvor kort kan vi skrive det her? Kan selvfølgelig ikke skrives kortere, for det er så mye viktig som må med. Så har vi allerede påpekt at de kom dit for å kjøpe og skaffe seg noe. Og så er vi enige om at vi går ned av vår høye hest. Og det betyr altså, hvis vi er økonom, så prater vi ikke fagøkonomi, men vi prater vanlig økonomi. Er vi en akademiker, så
slutter vi å prate om alle fremmedorda, vi bruker helt normale ord. Det gjelder uansett hva det er. Du må ikke senke deg ned på brukerens nivå, det er ikke det det handler om, men du må skrive sånn at det er lett tilgjengelig. Og så er det litt sånn at hvis du er skikkelig flink, så prøver du å bruke hvert eneste ord til å hjelpe dem på veien. Så det betyr at alle de her fylltingene som vi ellers bruker, som for eksempel gjør en bok i Marefin å lese, det fungerer ikke så veldig godt på nett. Så av og til, hvis vi er en litt sånn større gruppe, så pleier jeg å ta sånn her rekke opp hånda, og sånn, nå er vi så få, så nå bare kjører jeg gjennom. Men det er litt interessant da, å sjekke med seg selv, hvordan leser du på nett? Så hvis vi nå hadde hatt, på en måte hatt en gruppe, så kunne vi tatt en liten pause, og så hadde vi sjekket, hvordan leser vi faktisk? Og da vil jeg oppdage det at dere leser ikke. Dere scanner. Dere hopper fra ord til ord for å finne de ordene dere er opptatt av, og så leter dere kanskje etter ting som dere vet hvor det står noe viktig. Så et stort avsnitt, det hopper dere elegant over, hvis ikke det er noe tekst som er i feit skrift der. Dere hopper kanskje til en punktliste, eller til en overskrift, eller en billedtekst, og spesielt ingressen og alt det der. Hele poenget er at vi leser ikke, vi scanner, for det skal gå, ja, vi forventer at det skal gå fort. Det er vi blitt lært opp til. Så vi som leser fra venstre til høyre, vi begynner da helt øverst oppe på siden, og så leser vi som regel mesteparten av den første linja, eller første feltet. Og så etter hvert som du scanner nedover, så leser du kortere og kortere bortover. Og det her kaller vi det F-mønstret, som allerede ble beskrevet av han Jakob Nielsen, som er en sånn veldig kjent guru innenfor det her fagfeltet når det gjelder brukervennlighet og brukeroppførsel på nett. Så han har skrevet utrolig mye om det her, så hvis dere er interessert, så holder han fortsatt på. Det heter Alertbox. En gang i uka, eller et par ganger i uka, så skriver han om sånne viktige ting som det her. Det han prøver å gjøre er selvfølgelig å selge tjenestene sine, eller firmaet sitt. Men det er såpass mye informasjon i det han publiserer, at det er mer enn nok til å få oss til å begynne å tenke på det her. Men uansett da, sånn ser det ut. Jeg vet ikke om dere har vært med, er det noen som har vært med på det her? Heatmap-forsøk, vært inne hos et, eller, nei, ikke det. Nei, de har det i Norge også. Du kan få, ikke sant, du besøker en nettside, så får du sånn pop-up-boks, og så spør du om du har lyst til å være med på et eksperiment. Og da får du enten beskjed om å ta en tur til Oslo og stikke innom en sånn lab, eller så kobler de seg til webkameraet ditt, og så filmer de øynene dine, og så ser du hvor du ser. Og der hvor det er da rødt, der har du sett mest. Og der hvor det er blått og gjelder ingen farge, der har du sett minst. Så rett og slett sånn heatmap viser hvor du har fokusert. Og det her er jo det klassiske eksempelet fra den artikkelen i 2006, men det gjentar seg igjen og igjen og igjen. Hvor du ser de her F-mønsterne, begynner oppe, og så kommer det en strek til, og så kanskje du gidder å se litt lenger ned. Noen ganger så vil du være litt påvirket av om det er noen sånne reklameting, så det er litt rart der oppe, men så kommer F-mønster igjen. Her er vi inn på Google, ser dere. Vi sjekker de to-tre første, og så litt rann hopping rundt. Men poenget er bare at det her må du være klar over, for hva betyr det her? Jo, det betyr at det som du har nede her, i høyre hjørne nede, en viktig meny som besøkende skal logge seg inn i eller fylle inn informasjon, den er det ingen som ser. Det er ingen som fokuserer der nede hvis ikke de har blitt lært opp til det. En annen ting som vi skal komme tilbake til, det handler litt om hvorfor ser vi ikke her? Ser dere, her er det noe ute, men det er ingen som har sett det. Det har et eget begrep, kommer om et øyeblikk. Men vær obs på sånne ting. At vi som naturlig leser fra høyre til venstre, fra venstre til høyre, og at vi begynner øverst oppe. Nei, der hoppet vi to sider av. Veldig bra. Det var det jeg skulle prøve å unngå. Sånn er det. Der var vi. Det er noe med den JavaScripten og utgaven av nettleser og bla bla bla. Vi prøver å se om det går bedre på neste bilde, om det lar være å hoppe så langt da. Men sånn leser vi i alle fall. F-pattern. Det andre begrepet som jeg kommer tilbake til etterpå heter banner blindness. Bare sånn så dere er klar over det. Det andre begrepet som er knyttet til den måten vi skal presentere det på, det kaller de omvendt pyramide. Så dere vet at en vanlig pyramide, den er jo størst nederst. Vi fyller på med masse informasjon her nede, og så bygger du oppover.
Det er den vanlige måten. Altså, du legger et godt fundament, og så konkluderer du med noe, så kommer da slutningen helt øverst til slutt. Og det er sånn vi gjerne skriver en fagtekst, eller når vi skriver en resonerende tekst på skolen. Det har dere sluttet med, sånn som jeg gjorde for lenge siden. Men de mener at den altså er omvendt, og at du begynner med konklusjonen. Så når du leser på nett, så får du vite det at kunstig sukker er farlig. Bang! Og så får du kanskje, hvis du er heldig, så får du vite at det er 10 forskningsrapporter som har vist dette. Og så hvis du leser enda videre nedover, så får du vite at det er gjort en undersøkelse blant den amerikanske befolkningen, har gjort sånn og sånn og sånn, og eksperimentet har utført sånn og sånn og sånn. Det er feilmarginer og bla bla bla. Og de fleste har jo dette av lenge før vi har kommet ned dit. Men sånn er det. Derfor så må vi bare holde på med det. Legg merke til, den artikkelen her er fra 1996. Altså 21 år siden, da var nettet sånn cirka 3 år gammelt, sånn i stordrift da. Og da var det allerede da påpekt, altså jeg vet ikke helt hvorfor det ble sånn, men åpenbart så var vi allerede da fokusert på å få informasjonen raskt. Så vi er ikke der at vi setter oss ned og leser en bok sånn som vi er vant til. Nå er det jo klart at har du slått opp i et ukeblad, altså selv for 50 år siden, i et ukeblad så var det jo også sånn at man måtte jo fange oppmerksomheten med en spennende overskrift og alt det. Så det er ikke kjemperart. Det har vi jo sagt alt sammen. Viktige ting er da titel, ingress og så hvordan du utformer teksten videre. Det som det ikke står noe om her, det er jo bildet. Og bildet er det viktigste. Jeg kommer litt tilbake til det, men vi skal ta oss en tur på VG og Dagbladet etterpå. Og så vil dere se det at bilder har blitt helt åpenbart viktigere og viktigere. Og det er noe av det som er vanskeligst for oss som holder på å drive på med hobbynivå. Det å skaffe bilder som gjør at folk synes at det vi har skrevet er interessant. Og de brillene de brukes jo om og om igjen. Dere vet at når du deler på Facebook, så tar Facebook og plukker ut det bildet de tror passer. Du kan fortelle Facebook hvilket bilde de skal plukke ut og så videre, men de bildene der, de er på en måte det vi selger det inn med. Uansett da, så de kaller det her omvendt pyramide. Jeg synes jo alltid det er litt vanskelig for en vanlig pyramide, så kunne jo begynt øverst der, ikke sant, og lest den fra toppen, sånn som vi leser en tekstside, og begynt med det viktigste. Men det er i hvert fall det de har kalt det. Så det går, for meg går det for det samme hvilken vei dere har pyramiden, så lenge dere skjønner poenget med å få frem de viktige tingene først, fordi at det er det vi forventer som brukere. Scrolling. Det er gøy. Så her, det som dere, jeg vet ikke om dere skjønner det her, men her er det en nettside som er så lang som det her. Og den er da så lang at den ikke går på den første skjermbiten. Så du må scrolle 3,3 skjermer for å få sett alt sammen. Og så har du noen gang gjort en heatmap. Og så har man latt folk lese denne artikkelen her. Og da ser dere at den første skjermen som vises før man begynner å scrolle, helt åpen, det er jo ikke noe overraskelse i det hele tatt, er mye mer lest enn det som er nedenfor. Og hvis dere leser på nett på engelsk om det her, så snakker man om folden, the fold, og at det som er over her er above the fold. Og da er poenget hvor mye informasjon klarer du å putte der. Og da vet dere at en av de tingene vi gjør feil, det er at vi putter inn et veldig flott bilde øverst, eller kanskje en sånn karusell som går gjennom, og som tar hele skjermen nesten. Så du har kanskje 2/3 med bildet, og så har du bitteliten nederst her, hvor du har det på en måte informasjonen som folk skal lese. Og det er ikke lurt. Det kan til nød gå an på en forside, hvis de her bildene som går rundt faktisk er noen viktige handlinger. Men selv da så skal dere være veldig skeptiske til de karusellene, og det har gjort masse tester. Fordi at når du kommer dit da, på en nettside, så vises altså det første bildet, og hvis det ikke er det du skal, så har du som regel gått videre før du kommer til bildet 2, 3 og 4 i karusellen. Så sånne karuseller er som regel døden. Men uansett, det her begrepet om over bretten, det er viktig. Men det som har endret seg litt da, det er at på 2000-tallet tidlig så
scrollet ikke brukerne. Jeg mener faktisk de bare så på den første siden, og det som var nedenfor, det var de ikke vant til. Altså de, på en måte, her er et ark, det er ingenting nedenfor arket. Sånn er det ikke lenger. Så scrolling er ikke farlig, men det betyr at det får mye mindre fokus det som står her nede. Fordi at de ikke ser det først, rett og slett. Men det er ekstremt stor forskjell da, på fokuset her oppe på første sida og når du scroller nedover. Og hvis dere har lyst til å lese nedover, så kan jeg lese om det her, så har han en artikkel fra 2015. Det er alltid like gøy når man kan referere til nye ting fra han, Jacob Nielsen, for han har utrolig mange klassiske artikler om det her. Så scrolling, det må vi ta hensyn til når vi designer og skriver. Ja. Dere har kanskje hatt sånne her presentasjonskurs på skolen mange ganger, ikke sant? Hvordan lage en PowerPoint? Ja, hvor mange bullet points kan du ha, eller hvor lang skal tittelen være og sånne ting. Og det her har du, hvis man har behov for det da, så finnes det noen regler for det her. Og det som jeg synes er mest spennende her, det er ikke overskriften, men ok, den skal ikke være for lang. Så 8 ord er faktisk en ganske fin standard, men det som jeg synes er kult, det er å se på relasjonen mellom setninger og avsnitt. Sånn setning skal heller ikke være for lang, for da blir den tung å lese. Så 20 ord er ikke så veldig mye, men det er et absolutt maksimum. Og så hvis dere ser på avsnitt her, så snakker vi altså 40 ord. Og de av dere som er litt gode til å dele, dere kommer da til et avsnitt består av 2 setninger. Og hvis dere ser på nettaviser, så er det der ekstremt mye brukt. Og det er helt annerledes enn det vi skriver til vanlig. Men det er for å gi oss mulighet til å scanne. Så hvis du kommer til et avsnitt da, som ikke er interessant, så kan du hoppe over det og gå videre. Men hvis du har sånn lange avsnitt, så må du bruke masse tid på å sjekke hva som er inne der, og kanskje avsnittet faktisk inneholder alt for mye. Så med andre ord, vi har en kort overskrift, vi har setninger som ikke er for lange, og avsnittet er typisk 2 til 3 setninger. Og det der kan du se litt, i hvert fall på de mediene som er veldig opptatt av å selge visninger. Og da tenker jeg spesielt nettavisene. Og de er opptatt, by the way, de er opptatt av visninger fordi at hver gang vi ser på en side, så vises det reklame. Og det er det de lever av stort sett da. Det er veldig få av oss som betaler for å se på en avis. Så derfor så er det ekstremt viktig for dem for å få oss til å faktisk gå inn og lese. Og da må de fatte seg sånn at vi blir interessert. Så de her titlene er kjempevanskelig. Jeg synes det er noe av det vanskeligste. For jeg synes liksom at titlene, de må jo gi litt mening, ikke sant? Så hadde jeg jobbet i en nettavis, så hadde jeg sannsynlig fått sparken. Journalisten som kjører Panorama her nede, han Arild Vågbø, han har jo jobbet i Dagbladet i mange, mange år. Til og med på desken der. Så han burde vi hatt her inne. Men det er en kjempejobb på det her å tune titlene. Og særlig da på forsiden av en avis, opp. Også på nettsidene. Det som har vist seg da, det er at du har ca. 3 sekunder. Det er det tida en bruker når man ser på en side. Så har brukeren i snitt 3 sekunder. Det kan ha endret seg. Kanskje det er 2, kanskje det er 4. Det er ikke så nøye. Men veldig kort på å bestemme seg for om man skal lese det eller ei. Hvis da tittelen er litt svak, så går det videre. Ja. Så hva gjør vi? Jo, vi leser overskrift, vi ser på bildet, og så tar vi en avgjørelse. Det går utrolig fort. Og hvis vi ikke er interessert, så scroller vi videre med en gang. Det er jo ikke sånn at vi har jo ikke betalt for det en gang, så det er ikke noe vits. Vi taper jo ingenting på å scrolle videre. Litt sånn annerledes hvis vi har kjøpt tilgang, da må vi også få penger for valuta for pengene. Så titlene, de må være forståelige. Og det er som regel den første og kanskje den eneste muligheten vi har til å fortelle hva det handler om. Men det er som ofte da, i konflikt med at vi skal selge, i hvert fall hvis du driver en nettavis. Og så er det her med å være alt for kreativ. Det kan være litt gøy. Det er en del journalister og skribenter som synes det er gøy, men det fungerer ikke så bra. Fordi at vi skal skrive for alle sammen, eller i hvert fall ganske mange, og de skjønner ikke hva det handler om. Og det er det mye relativt artige eksempler på hvor folk har misforstått det. Dere vet forresten i Bustika, der er det jo noen som, hvis dere ser på Bustika av og til, mange av journalistene der synes ordspill er fantastisk gøy. Veldig blaute ordspill, men legg merke til at de
ikke så ofte får lov til å ha de titlene. Så du må på en måte lese hele artikkelen, så ser gjerne på slutten, så kommer det en sånn ka-ching, der har du fått med en til, men ikke så ofte i overskriftene. Der kom endelig banner blindness. Nå får vi testa en gang om jeg klarer å få bildet til å gå vekk igjen uten at vi får hele presentasjonen til å gå videre. Dette er et kjempeproblem. Og det, dere er utrolig gode på det her. Det betyr rett og slett at dere overser det som dere tror er reklame. Og det viser deg gang på gang at vi er kjempegode til å ta bort det. Og sånne heatmaps som vi da har her, er ekstremt tydelige på det her. Jeg synes denne er så morsom. Ingenting her borte. Ingenting på den boksen, ikke her engang heller, for vi ser at det her er sånn reklameboks. Så her har vi, jeg vet ikke, en slags, kunne vært en Wikipedia-artikkel, det er det ikke, for det er annet design. Her borte har vi vel, det er tidlig, jeg ser ikke hva det er, det er ikke så farlig. Men legg merke til hvor ekstremt gode vi er, og det her er jo kanskje litt uheldig, for det her er menyen til nettstedet. Men menyen til nettstedet har blitt oppfattet som reklame. Du ser ikke det i det hele tatt. Så, skal vi se, skal vi prøve å se om vi klarer å, hvis vi klikker der nå, går det bra da? Nei. Og så hopper den ikke bare én slide, den hopper tre eller fire. Ja. Ok, nok om det. Dette er bare så utrolig viktig at dere passer på at de elementene som er viktige, om det nå er den øverste biten hvor du har hovedmenyen din, eller den klassiske venstre menyen, at den, den må skille seg fra noe som ser ut som reklame. Og det er ikke alltid så lett å gjøre det, men den må, du må bare passe på at du har det sånn. Så vi, hva kan du gjøre da hvis du har det der problemet? Du kan selvfølgelig jukse litt med å putte viktige lenker i teksten din som folk faktisk ser på. Men det viktigste er egentlig utformingen av det. Hvordan bilder du bruker, hvordan rammer du bruker rundt og sånne ting som gjør at det skiller seg litt fra, fra reklame. Men det er en fare som vi alle sammen blir utsatt for. Ok. Litt mer om hvordan vi skriver. Det skal helst være aktivt språk. Det skal fortelle hvem som gjorde hva, hvor og når. Og da er det den her... altså hvem? Jo, i det eksempelet her så var det vaktmesteren i borettslaget. Han oppdaget noe, og det var et brudd på reglene. I stedet for at du snur det om og forteller hva som ble oppdaget. Så, og grunnen her, for det første så er det jo litt sånn for oss folk generelt at aktivt språk er bedre enn passivt. Den eneste plassen hvor du skal skrive passivt språk, det er egentlig kanskje som jurist og som vitenskapsmann eller i den type fora. Men ellers så skal du ha det aktivt. En annen grunn til at dette er utrolig viktig er at vi er utrolig opptatt av hvem som gjorde noe. Så for eksempel når MFK vinner, så er det nesten like viktig hvem som skårer målet enn at MFK vant. Jeg er selvfølgelig veldig opptatt av det også. Når det gjelder landslaget eller skilandslaget, så er det viktig om det er Bjørgen eller Johaug som kom på førsteplass. Så da står det Bjørgen vant igjen. Det står ikke Norge. Så det er fokuset på hvem. Og så er det hva vant, og så hvor, hvis det er et poeng. Så få det på plass. Dette er sånne enkle ting som er lett å fikse på. Og så kommer da en sånn her samling med rett og slett bare regler som man trenger ikke følge alle de her, men bruker man en del av de så hjelper det veldig. Så du kan, ok, prøv å huske da, vi leser ikke, vi skanner. Så vi skal hjelpe folk i skanningen, det er egentlig det det handler om. Hvordan kan de skanne bedre? Jo, da kan vi utheve de tingene som vi bryr oss om. Det betyr at vi som forfatter, vi kan velge, og da er det enten enkelte ord eller hele setninger. Så de skal vi utheve. Og som det står, utheving gjør det lettere å skumlese teksten. Så er spørsmålet, hvordan skal du utheve ting? Og der er regelen veldig enkel. Du skal bruke feit skrift. Punktum. Ikke prøv dere med kursiv, eller understreka, eller store bokstaver. Versaler, da, som det står her. Hvis dere på død og liv ikke skal bruke feit skrift, så bruk kursiv, men ikke strek under, og ikke store bokstaver. Så den understrekingen, den har jo den, for det første så er det ikke noe veldig godt sånn visuelt, for det andre så kan det lett bli oppfattet som en lenke,
Og dere vet at de her store bokstavene, det blir oppfattet som roping nesten uansett, og det er ikke spesielt. Jeg tror til og med dere som er yngre enn meg synes at store bokstaver i e-poster og sånne ting, det er litt slitsomt, for er den personen utrolig irritert, eller kan den bare ikke reglene? Så det er enkelt og greit, bruk feit skrift. Det er det som er standarden og det som viser seg at fungerer. Det andre som er utrolig enkelt å få til, og det kommer automatisk hvis du følger reglene for lengden, det er hyppige avsnitt. Altså masse avsnitt som er helt annerledes enn det du, hvis du skriver en student, en innlevering i et kurs, så har du ikke masse avsnitt. Nei, du har et ganske stort avsnitt som handler om et tema. Men i en nettavis så deler du det opp, og du deler det opp masse for å gjøre det lettere å skanne. Og for å hjelpe til da, når du har delt opp så himla mye, så må du gjøre noe ekstra, og det er de her mellomtitlene. Og vi skal hoppe inn i VG og Dagbladet og se om vi ser det her. Det andre banale trikset vi kan bruke, det er jo lister. Punktlister fungerer utrolig bra. Det er sånn at øynene våre bare suger seg til litt, og der står det jo de tre viktigste tingene du skal gjøre for å bli i form til Birken. Ja, ok, der står det. Ja, ferdig med det. Og så er det da at det går an å prøve å legge inn litt ekstra luft. Altså luft i artiklen. Ofte så gjør man jo at du tar noen ekstra linjeskift, ikke sant, eller tomt avsnitt eller sånn, for å få litt pause i teksten, så det blir lettere å gjøre et valg om hvordan du skal skanne videre, eller om du skal stoppe da. Det kan jo være litt farlig da, for hvis du faktisk lager litt luft, og så bestemmer de seg for å stoppe for tidlig, og så leser de ikke videre. Så en annen ting dere vil se, det er at de her er så nettavisen, eller de som lever av reklame, de har jo et kjempeproblem, for at de har masse reklame. De må ha bilder inni teksten som er reklame, nedover, som gjør at det blir litt tyngre å lese enn det burde være, da. Men sånn er det nå. Og så er det en annen favoritt. Husker de på Tibe reklamebyrå? Jeg var ikke tekstforfatter, jeg jobbet på teknisk side. Men de var utrolig opptatt av at du skulle komme til poeng, og så stopp da for F. Altså, vi har så immare lyst. Altså det er litt sånn som jeg har forelest med dere. Immere mye jeg har lyst til å si til dere. Men på et eller annet tidspunkt så må jeg jo stoppe, fordi at dere får ikke med dere det. Så det er bedre at dere leser det, og så jobber dere videre hvis dere er interessert. Så i en sånn nettartikkel, så bare stopp da. Så når du har fått formidlet det du skulle, så stopper du, og så har du med deg leserne, i stedet for at du skriver en side til med sikkert ting som er veldig nyttig og fint, men som ingen gidder å lese. Da vil vi se om det her er alltid like gøy å gå inn på nettavisen og se om vi finner eksempler på det vi prater om. Noen ganger så går det veldig, veldig bra. Andre ganger så har de skrevet artiklene litt annerledes. Så de beste eksemplene på de her reglene er hvis dere går på sportsnyheter. Så når fotballsesongen starter, så kan dere gå inn på enhver sånn fotballsak, og så ser dere at den er delt opp. Men vi kan jo prøve den her narkosaken, hvordan den er utformet. Dagbladet sleit litt i stad. Det er ikke ofte, men den hang i stad. Da gidder jeg ikke vente. Da går vi til VG. Jeg synes forresten det er litt artig å se på utformingen av Dagbladet og VG. Dagbladet har gått for en mye mer moderne look, hvor det er veldig lite rammer og sånne ting. Det er bilde og tekst, ganske bare hvitt og enkelt rundt. Mens VG har jo fortsatt masse svarte streker og sånne ting, som er et design som er kjempegammel. Og det her er jo interessant, det er digresjon, men hvorfor gjør VG det her? For VG vet at det her ser gammeldags ut. For det her ser gammeldags ut. Det er selvfølgelig fordi det er den største nettavisen, og hvis de gjør en endring, ja, da skal de fader meg være sikre på at alle liker det, hvis ikke så mister de mange lesere. Så her er vi litt gammeldagse. Så får vi heller leve med at de er det. Skal vi se. Så her ser vi en typisk titel, fikk hver femte stemme i valget, og så er det en video der oppe, så scroller vi litt nedover her. Ja, det var ikke så kjempebra, men vi ser et avsnitt her med to setninger. Det endelige valgresultatet lot vente på seg, kjempekort setning, kort setning. Her er det tre setninger, to setninger. Altså, du ser at her er et avsnitt som er én setning. Så de har delt opp sånn, skal vi se nedover her, ja. Der har vi en mellomtitel, og så har vi litt nedover, ja. Ikke kjempebra, en ny mellomtitel der. Men vi ser i hvert fall veldig stor bruk av korte avsnitter. De har de mellomtitlene og fokuset på bilder. Skal vi prøve en fadese, kanskje det er en sportssak.
Se her, ja, en fotballtrener kanskje, hvem vet. Skal vi se hvordan den er. Ja, korte setninger. Ja, og så har vi en setning som er uthevet her, ikke sant? Sånn som vi snakket om. Ja, mye filmer, og så en setning til som er uthevet der. Ja, så dere ser at, ok, de bruker kanskje ikke alle tingene samtidig, men det er utrolig typisk og lett å se igjen det her som de gjør for at vi skal kunne skanne nedover. Men jeg ser jo at det avsnittet her, da var det kanskje litt langt, men vi klarer vel så vidt å lese det. Du skal være veldig interessert. Nå spørs det hvor interessert vi er i fotball i utgangspunktet. Jeg leser bare om MFK, men uansett, det som er litt gøy da, det er at vi kan sette oss ned med det vi skriver selv, og faktisk bruke de her tingene, og da hjelper vi leserne våre. Drit nå i den reklamen. Dere har sannsynligvis ikke reklame, om dere nå er en frivillig organisasjon, eller om dere er en liten, mellomstor bedrift, så har dere ikke det, men dere har fortsatt folk som kommer dit for å lese om dere og finne svar på et eller annet, særlig hvis dere levere en tjeneste eller produkt. Tekstlengde, sånn generelt. Hvis du har, sånn som Høgskolen i Molde da, vi har jo masse sånne kataloger, tidligere papirprodukt, og da kunne vi si denne veldig enkle regelen her, om at i alle fall skal du ta det samme produktet og putte det på web, så bør du redusere det med 50%. Det er selvfølgelig bare et tall. Om du reduserer det med 40 eller 60, det er ikke så nøye, men en drastisk reduksjon, fordi at vi leser annerledes og saktere på web. Så som sagt, korte setninger. I snitt 25% lengre tid å lese på skjermen. Litt avhengig av hvordan skjerm du har. Har du en sånn Kindle-sak, så leser du nesten like fort. Men det er veldig få som leser nettaviser på en Kindle. Der leser de vanligvis bare vanlige bøker. Og så er det sånn at etter at du har kuttet til 50%, da, så er resultatet at de fleste leser kanskje 20-30% av teksten. Og det er selvfølgelig også bare tullete tall, for sant, har du skrevet en kjempelang tekst, ja, da leser de 10% av den. Har du skrevet en veldig, veldig kort, da leser de 100. Men poenget er bare at det er de veldig få som leser hele teksten din. Og det betyr altså at du må gjøre noe for å få frem det viktigste øverst. Så for eksempel hvis de har et spørsmål da, om hvordan man melder seg inn i klubben, så kan ikke du starte med å fortelle masse flott om klubben din, og sånn. Og så helt nederst så står det hvordan du faktisk melder deg inn. Nei, du må, og det er jo ikke så rart, men du må faktisk gjøre det øverst. Ja, og her er det, det har vi snakket om, men unngå den fagjargongen. Og det aller, aller beste eksempelet, det skal vi ta nå, fordi at det har vært presentert så mange ganger. Dere vet når bilen skal på sin årlige, eller hvert tredje år, på kontroll på verksted for å se om den er godkjent. Hva heter det? EU-kontroll. Ja, ikke sant? EU-kontroll. Nei, det heter ikke det. Det heter periodisk kjøretøykontroll. Men alle, også dere som er litt yngre enn meg, sier fortsatt EU-kontroll. Fordi at det var et EU-direktiv som innførte det i Norge, så alle sammen sier EU-kontroll, og dere hører at foreldrene dere sier EU-kontroll. Og så Statens Vegvesen, da, som har alle reglene og innkalling og sånn, de er jo korrekte. Så de kalte det for periodisk kjøretøykontroll. Og resultatet var at i det året hvor de holdt på sitt, altså, et helt år holdt de på sitt, de ble nedringt av folk som ikke fant informasjonen. Ja, nå har jeg fått innkalling, og hvordan gjør jeg det her? Og ja, nei, det var alle sammen snakket om EU-kontroll. Så hvis dere sjekker nå, så vil dere se at Statens Vegvesen, de skriver EU-kontroll eller periodisk kjøretøykontroll. De har altså gitt opp, så de bruker de ordene som folk bruker, og det må vi gjøre også. Så det hjelper ikke at i klubben din så heter det paradetrening, hvis alle sammen tenker på det som vanlig trening. Eller, altså du, det var ikke noe godt eksempel, men dere skjønner poenget uansett. Dere må bruke de ordene som folk bruker, så får det bare være at det er en feil nyanse, eller det betyr litt annerledes enn det du egentlig har lyst til å si. Så denne EU-kontrollsaken er veldig, veldig gøy. Så Statens Vegvesen brukte altså et år på å la seg overtale, og kranglet og kranglet. Så det reklamebyrået som de hadde inne da, de har da rapportert om den saken her. Selvfølgelig Statens Vegvesen synes jo det var litt gøy å få oppmerksomhet, så det har vært dekt på flere konferanser. Det begynner sikkert å nærme seg å være 10 år siden, men det er et så godt eksempel at alle sammen prater om det fortsatt. Søkemotoroptimalisering
er ekstremt tett knyttet til det vi har pratet om nå. Så hvis du skriver en tekst som er tilpasset dine brukere, så vil det som regel også være optimalt for en søkemotor. Jeg har en egen forelesning på det. Jeg vurderte å ta den samtidig i dag. Vi holdt på 2 timer, men jeg har rett og slett ikke tid. Så vi tar den neste uke, sånn som jeg pleier. Men da skal vi knytte det temaet her sammen med søkemotoroptimalisering. Men du har på en måte gjort omtrent halve jobben hvis du har skrevet for brukerne en god tekst som de er fornøyd med. Oppskrift på pannekake, spørsmålstegn. Det tror jeg poenget mitt var rett og slett bare at hvis du skal skrive en oppskrift om pannekake, så må det faktisk stå pannekake i den oppskriften, på den siden. Husker ikke hvorfor jeg hadde det med. Jeg har snakket før at flotte, fancy ord og kreativitet ikke nødvendigvis hjelper på nett. Humor hjelper, by the way. Ikke sant? Så lenge folk skjønner det. Men ikke akkurat kanskje som ordspill. Nei, men det er utrolig viktig med søkemotoroptimalisering, fordi at de fleste som kommer til dere har faktisk søkt etter dere. Til og med de som vet hva domenenavnet er, vil søke. Og jeg vet at mora mi for eksempel, sikkert mange andre også, når hun skal da på volleyballklubben hvor hun skal se noen ting som har skjedd der, så vet hun at det heter Molde Volleyballklubb, MVBK. Og da skriver vi mvbk.no i søkefeltet, og så får hun da svaret tilbake fra Google at kanskje det var på mvbk.no du skulle, og det var det jo. Og andre ganger så søker vi Molde volleyball, ikke sant? Poenget er at dere må rett og slett skrive sånn så dere blir funnet. Så de ordene må på plass. Dere kan ikke ta for gitt at folk går på hjemmesiden din. Og de store unntakene her er hvis du har en, på en måte en klan av folk som følger deg, som du vet kommer igjen og igjen og igjen, da lager du en veldig spesialisert nettside for de, sånn at de er fornøyd. Så det må dere være obs på da, at det finnes sånne tilfeller. Så har du laget et nettsted for Battlefront, som er et eller annet Star Wars-greier som guttungen min spiller, og du vet at de folka kommer igjen og igjen, da kan du begynne å bruke fagjargongen, for de vet alt, vet hva alt heter, og de er ikke ute etter sånn cirka-betegnelse, vi vet det nøyaktig. Og alt sammen kan være spesielt. Men de fleste av oss er sånne som besøker et nettsted et par ganger, og så går vi videre. Unngå feil. Et eksempel som er nå blitt 6 år gammelt. Nå skal jeg ikke ta muspekeren over bildet, for jeg orker ikke å hoppe 3 slider frem. Men det er fra appen til SkiVM. Og de gjorde en artig liten feil. Nå er jeg snart tom for strøm her. Vi prøver å prate ferdig. De tappte mange tusen fordi at de hadde oversatt automatisk fra norsk til engelsk. Fra engelsk til norsk, mener jeg. De hadde da tatt 10 kilometer freestyle. Og free, det hadde de da oversatt tilbake til fritt og bestemt seg for at det skulle bli gratis. Så det eksempelet er mye bedre når du ser bildet og ser det, men poenget er bare at de her tingene som dere publiserer, kan faktisk ha konsekvenser. Så vær litt nøye. I det øyeblikket du publiserer det på nett, så er det potensielt utrolig mange folk som leser det. Og er den informasjonen feil, for eksempel versus denne oppgaven som jeg leverte med skrev feil tidsfrist, så er det alltid noen som får med seg den feil informasjonen nå, og så er det vanskelig å rette det opp etterpå. Så unngå feil, få noen til å lese korrektur hvis det er viktig, på innholdet, og ta gjerne og unngå skrivefeil. Folk blir utrolig irritert av dårlig språk. Det er veldig rart, men dere blir det også når dere blir, jeg vet ikke om dere allerede har blitt det, men når dere blir eldre, så blir det mindre og mindre tolerant for sånn slurvespråk. Så hvis du ikke har da en korrekturleser i nettlesningen din, så kan du kopiere teksten og putte den inn i Word, og så får du i hvert fall sjekke den. Så det er vel det som vi menes her med at vi skal bruke PC-ens retteprogram. Så enten så kan det ha konsekvenser fordi at folk blir ikke gidder å besøke deg, eller så kan det være faktisk sånn at de ikke får med seg det de skal. Tabeller. Ja, nå driver jeg og ser på den her om den går tom for strøm. Vi prøver litt til. Tabellene, de bruker vi bare til å vise tabulære data. Og da må vi huske at tabellene skal lages for sånne som leser fra venstre til høyre.
Så den viktigste informasjonen kommer i første kolonne, og så det neste viktigste i andre kolonne, og så videre. Så pass på det når du lager de her tabellene. Og pass gjerne på at annenhver linje er farget, sånn at det er lett å scanne nedover linjene. Det verste som finnes er jo en tabell med 100 linjer nedover, hvor det er ikke noe for å få tak i den linja, ingenting. Kjempeflott hvis du klarer å få til filtrering eller sortering i visning av tabellen. Det finnes masse flotte JavaScript-bibliotek som, hvor du bare du har en gammel nettside med masse tabeller, så bare laster du inn JavaScripten, så gjør den om tabellen din til en filtrerbar og søkbar eller sorterbar tabell. Masse, masse bra. Så prøver vi da det siste poenget her, at de tabellene de skal brukes da for data og ikke for layout. Og det er veldig, veldig, veldig viktig på grunn av mobiltelefonen. Så hvis du lager en et nettside som ser super ut på laptopen din, så har du brukt sånn tabellvisning, ikke sant? Sånn tre kolonner og to rader med masse fint. Så tar du den samme biten og viser den på mobilen, så blir det så lite, fordi at den tabellen den klarer jo ikke å knekke sammen sånn som dere er vant til. Så bare vær så snill, unngå de tabellene. Så hvis dere noen gang får et designbyrå som lager et design med tabeller som bruker på forsida, så får du bare hive de rett ut. Da er de diskvalifisert. Lenker. Ja. Noen er veldig redd for lenker, fordi at en lenke det er en potensielt en kunde eller en person som går videre fra ditt nettsted til et annet sted. Hvis det er en lenke som går eksternt da. Eller så er man litt redd for at folk mister fokus. Så det var en bitteliten periode, det var litt artig, hvor man bestemte seg at nei, vet du hva, de her lenkene de ødelegger lesinga. Det gjør at folk stopper opp for at en lenke lurer på skal jeg trykke på den eller skal jeg ikke trykke på den. Så må du gjøre et valg, ikke sant? Så da gjorde man det at man tok alle lenkene og puttet de helt nederst. Litt sånn som fotnoter. Det funket jo ikke i det hele tatt, for da var det ingen som klikket på lenke, for det var ingen som kom helt nederst dit. Men lesehastigheten gikk jo opp da. Men det ekstremvalget der har man gått helt bort ifra. Men en periode så var det liksom standarden at sånn skal vi gjøre det. De som var liksom virkelig gode, de hadde puttet lenkene vekk, for da fikk du virkelig flyten i lesingen. Så ikke bruk for mange da. For hvis du har veldig mye lenker, sånn som på Wikipedia, der er jo 1985 en lenke til alle artiklene om 1985. Og hvis det står klokka 22.15, så døde en eller annen, så er 22.15 en lenke, for da kanskje det skjedde noe annet. 22.15, ja, dere vet hvordan det er. Wikipedia, men det er tross alt et leksikon, så vi aksepterer litt, men jeg synes de også overdriver. For mange lenker gjør at brukeren må gjøre masse valg, om man skal trykke eller ei, og det blir det masse tyngre å lese. Men å ha en sånn her samling nederst, eller i en sideboks, sånn faktaboks, for de viktigste tingene, for å trekke det ut av teksten, det må dere gjerne ha, men ikke ta de helt ut av. Og så vet dere de her lenkene som ikke gir noe mening. Altså, klikk her. Her på høyskolen så er de utrolig glad i klikk her. Ja, men det sier jo ingenting om hva som, hvor havner jeg da, hvis jeg klikker her? Hvor går jeg? Ja, da må du lese tidligere setninger da. Les mer om bla bla bla. Klikk her. Eller klikk der da. Ja. Ok, det der, og det her handler også om søkemotoroptimalisering. Så klikk her, det er døden. Det gir ingen feedback til søkemotorene om hva den lenka gjør. Så prøv for Guds skyld å fortelle hva lenketeksten bør fortelle, hva den peker til. Hva slags informasjon får jeg hvis jeg klikker på den. Så da har jeg prøvd meg på et eksempel. Jeg jobber på Himolde, hvor ordet Himolde er lenketeksten. For da vet jeg at jeg klikker på det, jo, da kommer jeg på Høgskolen i Molde. Så kan du diskutere om det burde stått Høgskolen i Molde eller Himolde, det er en annen diskusjon. Alternativet som er veldig, veldig vanlig her på huset, for det er utrolig mange som ikke har lært seg der enda. Jeg jobber på Himolde, klikk her for å se nettsiden. Og sånn står det i tillegg da, gjerne ofte, for å se nettsiden til Himolde. Og det er fortsatt klikk her som er uthevet, og klikk her, det sier oss ingenting. Bortsett fra at vi skal klikke der, men vi aner ikke. Vi må lese enten langt foran eller langt etter. Ja, nå har jeg sagt nok om det. Ikke bruk dem. Vedlegg. Veldig enkelt. Bruk PDF. Ferdig. Og det der har blitt viktigere og viktigere nå som vi har fått tabletter, særlig iPadene og mobiltelefoner, som viser PDF-er veldig fint, men visning av Word-filer og alt sånt rask. Noen ganger bra, noen ganger dårlig. Ja, så bruk PDF. Ferdig med det. I tillegg så er det et krav fra myndighetene for alle offentlige organer å gjøre det. Hva bruker vi det til forresten? Når har vi vedlegg?
Jo, det er når vi har de her protokollene fra årsmøter eller en lang rapport eller sånne ting. Hvis det er vanlig en kort sak, så er det bedre å ha det som en nettside. Så PDF er altså rett og slett for vedlegg. Kan det skrives som en nettside, så lag det som en nettside, altså i HTML. Så det at du tilfeldigvis hadde skrevet det som en Word-fil, det var to avsnitt i en Word-fil, ja, men jeg kan jo eksportere til PDF. Og nei, ikke gjør det. Da tar du de to avsnittene og så limer du det inn som HTML-kode på nettsiden din. Men er det lange, stygge dokumenter, så er PDF flott. Bilder. Ja, et par ting for de som lurer på det. Det er at det kreves mye høyere oppløsning hvis du skal ha det på trykk enn på nett. Så på nett så er for eksempel, tar du et bilde med et digitalkamera, så kan du klare deg fint med 1000 piksler, eller kanskje 1500. Tar du det samme bildet og sender det til reklamebyrået som skal lage en brosjyre, så er de ikke så fornøyd. Så det her er egentlig en fordel da. Så på nett så krever du mye mindre. Så leier du en fotograf for eksempel, så kan du faktisk si fra til han at det her skal bare gå på nett. Vær så snill og slå av og gå ned fra 30-64 og ned til 4 megabyte per bilde. Altså litt mindre oppløsning. Og det er klart at denne oppløsningen, det er antall piksler, men det er jo selve oppløsningen til kamera, hvordan de pikslene er brukt, som er viktig. Det hjelper ikke om du har 4000 piksler hvis kameraet ditt ikke er i stand til å fange det opp. Så det her er DPI-en som er målet på oppløsning er viktigere. Men uansett, ikke så kritisk på oppløsning på nett. Filformater, litt greit å vite at de her JPEG-ene som vi ser mye av, det er for fotografier. Okay? Og det er det de er lagd for. Det formatet er lagd for fotografier av folk, ting, landskap fra et kamera. Skal du lage en tegning selv, eller noen har lagd en illustrasjon for deg, så skal du bruke PNG. Det er lagd for bilder som er tegnet. Det er et mye, mye bedre format for det. Og det støtter transparens, sånn at du kan ha et bilde hvor bakgrunnen ikke syns. Noe av det verste som finnes er at du har en logo som er lagret med en hvit bakgrunn, og så er designet ditt at bakgrunnen er lysegrønn. Så legger du logoen på, så er det altså lysegrønt, og så en hvit bakgrunn rundt logoen, og så ligger logoen der. Det funker ikke. Så PNG, alltid PNG. Og det er lett å ta bort den hvite bakgrunnen. GIF. Ja, GIF bruker du nesten ikke, med unntak av hvis du trenger en animasjon. Altså en billig animasjon da. Dere vet jo nå at nå er det masse sånne morsomme tjenester, så dere kan sende GIF-er på Messenger og så videre, som er sånne små snutter. Selvfølgelig helt underholdende, men ikke så veldig stor verdi. Men på en nettside så kan en GIF være en veldig fin måte å vise en illustrasjon uten at dere trenger å fyre opp vanlig videostøtte med det som det krever mye, mye mer. Men så, JPEG for fotografier, PNG for resten, og GIF hvis dere trenger animasjon. Ferdig med det. Lære av andre, det er kanskje det viktigste. Rett og slett går ut og snoke. Ikke kopiere, men lære, ok? Lære av det som dere liker selv, det er en god indikasjon. Og det er rett og slett fordi at det er litt vanskelig å være, altså noen av oss er veldig kreative og finner ut tingene på egen hånd, men vi andre, vi trenger inspirasjon. Det er derfor vi har kokebøker, det er derfor vi har lærebøker, og det er derfor vi kan gå rundt og snoke og se på andre. Så gjør det. Så oppsummering, kort og greit, nå er vi bare bittelitt over tida. Vi startet med målgruppa. Hvem er det du skriver for? Og så skriver vi kort, nesten uansett. Og så husker vi på denne omvendte pyramiden. Eller vi husker bare på at det viktigste poenget må komme først, og så bryr vi oss ikke om hvilken vei pyramiden er. Vi har konkrete titler, og så har vi den ingressen, den første tekstbiten, som er ekstremt viktig, for da bestemmer vi oss for om vi skal lese videre. Og så skal vi støtte det, jeg har kalt det scanning hele veien, så sier jeg plutselig skumlesing, men i alle fall, vi skal skrive sånn at det er lett for brukerne våre å skumme nedover, og da skal det også være sånn at vi hjelper dem å få med seg de riktige tingene, og det gjør vi ved å utheve. Og så leser vi korrektur, i hvert fall på ting som vil bli gjenbrukt. Okay. Er det en nyhet som dere vet at forsvinner etter 2 dager? Ok, vi tåler en skrivefeil. Er det en
ofte stilte spørsmål, som er en sånn side som alle sammen stikker innom for å vite på et eller annet som alle sammen lurer på, så bør det leses grundig korrektur. Og da var jeg ferdig, og batteriet gikk ikke tomt. Så takk for oppmerksomheten. Og når jeg slår av opptaket nå, så skal jeg bare vise obliggen som jeg har lagt ut. Dere som ser på opptaket klarer å finne den selv. Sånn.